Fitness Brothers her igjen. Fitness Brothers her igjen. Yes, i dag skal vi ta dere med på litt matlaging igjen. Vi hadde jo en liten runde med de pannekakene, og det gikk jo ikke så bra. Så i dag så skal vi lage kylling. Vi skal prøve å lage kylling. De fleste vet jo hvordan de steiger en kylling. Så sånn sett så blir det jo ikke så veldig mye interessant der, men vi skal prøve å snakke litt, fortelle litt, treningsgreier, bla bla bla, dere vet hva det går i. Stemmer. Så da skal vi vise hva vi pleier å ha på skolen, og det er et enkelt og greit kyllingmåltid sammen med ris. Yes. Og så pleier vi å ha et måltid med tunfisk og ris. Yes. Vi pleier å ha med oss 2 måltider, og på morgenen starter vi jo alltid opp med havregryn. Ok, enkelt og greit. Så her er du fornøyd med kyllingen, ser jeg? Jeg er veldig fornøyd med kyllingen, ja. Fornøyd med kniven, og skjærebrettet er viktig. Smaker litt bedre hvis du er fornøyd med skjærebrettet. Fornøyde. Så kan jeg, imens han holder på med det, så kan jeg ta så hive på litt olje, som vi ser. Faktisk så fornøyd med olje at tatt en liten påse ut på bare for å være ekstra fornøyd med grepet. Som vi ser. Skal du si du er fornøyd? Ta med å kjøre en liten sånn fornøyd liten skvett. Sånn. Så skal jeg bare sette på pannen, eller hva sier du, Mikki? Ja, den på nå. Ja. Sånn, så håper jeg ikke den bråker for mye. Ja. Så må vi fortelle litt om det også, at vi har tenkt nå snart å begynne med et styrkeprogram. Vi skal hoppe over til et styrkeprogram i stedet for et fitnessprogram, eller hva jeg skal kalle det for. Ja. Så vi har tenkt å prøve å få opp styrken enda litt mer, og ta styrketrening litt mer seriøst. Det var så forbannet mørkt, bare vent litt, som du ser. Du må skru av. Nei, det går bra altså, men det var bare sykt mørkt. Ja. Som du ser. Sykt dritt. Jeg tror det kan gå, ja. Nei, altså sånn som Mikki sier, vi har tenkt oss å prøve oss litt mer på styrke. Bare for egentlig for å få litt variasjon i treninger, så synes vi jo det er veldig kjekt. Ja, sånn som for meg så er vi litt konkurranser, sånn så er det jo veldig viktig for å trene styrke noe med i det. Og ikke trene noe annet, liksom. Ja, for det sier han har jo vært med i styrke, når den styrkekonkurransen som dere fikk med dere, styrkeløft. Og frem til det så har jo han egentlig ikke trent noe styrke sånn sett. Nei, jeg har egentlig ikke det. Vi har jo trent litt for reps og sånn. Styrke sånn sett, kan du si. Men hovedfokuset vårt har jo vært å bygge muskler. Så det blir veldig spennende å se hva vi kan oppnå med å trene, eller ha et veldig fokus på styrke, sant? Så det kan bli veldig spennende. Det er budsjett, det er ikke. Jeg tror måten alle trener på, jeg tror det er viktig å være fornøyd med pikken når du trener styrke. Bare være fornøyd med noe, skjønner du? Jeg har ikke vært fornøyd med stang eller hva det skal være. Bare prøve å være fornøyd med noe. Hvor mye kylling tar du her nå? Nei, nå tar jeg ca. 2 fileter. Det er forresten polske filet. Polske filet? Jeg var i Polen og kjøpte med meg litt kylling. Fornøyd med det. Ja. Billig det, så det svarer seg det. Gjør det. Det gjør det. Skal jeg finne noe løk eller noe vi kan hive ned rikt? Ja, vel fornøyd. Så vi ser. Sette kameraet der. Sånn. Så ser jeg hva man er fornøyd med løk. Løk har vi jo alltid pleid å bruke. Det er jo ganske enkelt og greit og gir en ganske god smak. Ja, det kan det gjøre. Løk kan anbefales. Det kan det virkelig. Sykt fornøyd med kyllingen. Vi ser det. Det er ca. 2 fileter. 1 til hver. Bra det. Ja. Nei, så vi skal jo begynne med styrke nå da. Da kan vi jo vise dere, eller da kan vi jo på en måte lage en video når vi trener styrke da. Så har vi tenkt en del på det også i det siste, at for det er sånn, et skolemåltid, mange har jo hørt sliter med skolemåltid og sånn. Da holder det om å ta med 2 måltider eller 1 måltid. Det spørs på lange skoledag da. Sånn som for meg og deg, fra 8 til 3 til dagen. Da er det greit for oss å ta med 2 måltider. Så spiser vi havre på morgenen. 1 halv 12 når vi har friminutt. Og så 1 klokka
2:30 når vi slutter. Ja, det pleier det å fungere veldig bra. Ja, det er bra. Da går det greit å ta med et med kylling og ris, og et med ris og egg, eller et med tunfisk og egg. Nei, tunfisk og ris. Det er egentlig det samme. Det har ingenting å si, men så lenge du bare... Du trenger ikke å late som at du sliter med bukser. Hva mener du? Nei, bare sånn at du liksom skal vise armene, bare med å stå og dra litt i bukser. Nei, det er jo ikke det jeg mener, men det vokser dette litt ned av det. Jeg gjør jo det. Så her kan dere se at jeg har lagt opp 2 bokser, 2 fornøyde bokser. Ja, jeg må vente matbokser på det. Så det her, da kjører vi tunfisk og ris til skolen i morgen. Og kylling og ris. Her kjører vi kylling og ris til skolen i morgen. Så sånn som Maki sa, vi pleier å kjøre 2 måltider. Pleier som regel å begynne med dette. Kjører du 2 måltider, eller spiser du 2 måltider? Kjører du bil til 2 måltider? Jeg skjønner ikke hva du mente, jeg kjører 2 måltider. Ja, du skjønner vel hva det betyr? Nei, kjøret sier jo feil nå. Ja, noen dummer. Ikke løy det der, altså. Saftig, hvis du selv skulle si yes. Flotte mann, du. Så her ser dere mine 2 matbokser. Maki sine matbokser. Hvorfor får du sånn liten? Jeg vet ikke, fornøyd med liten. Ja. Skal vi se. Her kan jeg også vise dere i sammenslengen det som jeg pleier alltid å spise til kveldsmat. Det er en skål med tunfisk og salat. Yes. Så det ble jo et veldig kalorifattig måltid, så jeg liker veldig godt å kjøre på kvelden. Eller sykle på kvelden da. Og det jeg også ville si, eller det kan vi ta etterpå, men det er angående et program som jeg kunne tenke å legge ut til dere, så dere kan se. Det er program. Hva er det du tenker på nå? Nei, jeg tenker på det treningsprogram. Det er et treningsprogram som det vi holdt på med før dette her da. Og da er det jo som regel bryst og triceps og... Du må jo ikke si alt da, det er jo ikke vits. Ja. Dumme unge. Ja. Ja, men det ser, hvis dere er interesserte i styrkeprogrammet som jeg har holdt på med, eller styrkeprogram da, men det treningsprogrammet vi har holdt på med frem til nå, så er det jo selvfølgelig ingen problem at vi kan hjelpe dere. Er det et eller annet dere lurer på, så det er bare å spørre oss. Så gjerne vi gir dere et svar i en video, eller gjerne vi gir dere et svar bare enkelt og greit der dere spør om dette skulle være i person, ekte person, eller om det skulle vært på Facebook, eller hva enn det skulle vært, så er vi veldig hjelpelige og synes det er veldig kjekt når folk spør. Så det er bare å spørre. Ja. Hvis det er hjelpelige. Det er bare kjekt når det kommer litt spørsmål og sånt da. Ja. Så er det et eller annet, om det skulle være kosthold, kosttilskudd, trening, så kan vi i hvert fall hjelpe dere med den erfaringen vi har selv. Ja. Selvfølgelig, vi er ingen eksperter selv, men vi har jo fått litt peiling da, på kost og trening i løpet av den perioden vi har holdt på. Så det er bare gøy med litt spørsmål. Ja, det er alltid kjekt det. Hiver vi på litt av løken. Yes. Jeg henter kamera. Skal vi se. Så det som er nå, de neste treningsvideoene som kommer til å komme ut, blir jo gjerne ikke de mest intense og mest hardcore kan vi bruke. Hardcore treningsvideoene. Og det skyldes jo, som gjerne dere mange vet, at når du trener spesifikt styrke, så handler det ikke alltid om å kjøre maks. Ikke bare... Du blir ikke sterkere av å makse på en trening og alt det der, men det som er meningen liksom, med styrkeprogram, det er jo selvfølgelig for å bli sterkere. Og det andre programmet vi trente, du blir jo sterkere det også, men det er mer fokusert for å bygge muskler. Så nå skal vi prøve å styrke det. Og det er jo, som mange av dere sikkert vet, et styrkeprogram inngår jo litt lavere repetisjoner, gjerne ofte litt lengre pauser, og så veldig mye fokus på de 3 store, tunge basisøvelsene, benkpress, knebøy og markløft. Ja.
og litt varianter ut ifra de. Så hvis dere er interessert i det, så kan vi selvfølgelig legge ut videoer når vi holder på med det programmet der. Hvis dere har lyst til å se det. Ja, det er egentlig, vi kan jo egentlig kanskje lage 2 programmer. Det kan vi. Et styrke og et av det gamle som holder på med. Men hva mener du med å lage 2 programmer? Ja, vise litt sånn programmene vi har. Ja, men vi skal jo bare trene et program. Ja, nå ja, vi kan jo vise det gamle og byggeprogrammet, for å si det sånn. Ja, vi kan presentere det, ja. Det kan vi. Nå. Da blir neste video med det nye styrkeprogrammet, så det blir bra. Så viser vi hvordan vi gjør da. Enkelt og greit. Det blir bra, det. Hvis dere har noen tips, eller noe dere ønsker å se ifra oss, så er det bare å spørre, så skal vi lage en video. Hvis det er et eller annet dere vil ha hjelp til, eller hva enn det skal være, så er det akkurat det vi har lyst til. Så det er bare kjekt hvis dere har et eller annet der. Ja, og da skal jeg vise det vi pleier å krydre med. Krydder er viktig. Det er chicken and steak. Chicken and steak. Litt cayennepepper. Hva kaller du det? Cayennepepper. Cayenne. Cayenne, ja. Cayennepepper. Ja. Og så litt curry. Yes. Så da skal jeg ta på litt da. Ikke sånn ekstremt mye på, bare hive på litt. Fornøyd? Litt av det gode cayennepepper. Bare kødder. Litt sånn. Gjør litt enkelt og greit i start. Ikke noe spesielt smak i det. Og litt chicken and steak. Det var bra, det. Sånn. Så gjør den bare ned på 0. Ok. Nå er det klart til å smake. Det kan vi godt. Ja. Ta en liten smaksprøve. Så må vi se. Skal jeg sette... Det er litt stress, for at vi har kamera på sånn... Hva skal jeg kalle det? Sånn stativgreier. Sånn, ja. Ok. Skal vi se. Veldig god. Smakte lakris, så du må ha tatt helt annet feil der. Mener du det? Var den så god? Ja, Det er bra. lakris, altså. Ja, bare det sånn. Ja, men det var godt. Ja. Veldig godt. Altså, vi spiser jo en del kylling. Og ris, og det er jo ikke sånn at kylling er det beste. Ja. Skjønner du? Du går jo lei av det uansett. Ja, stemmer det. Kan du gjerne være fornøyd med risen? Vise risen, ja. Det kan du godt. Du er fornøyd med risen, sant? Så vi har ikke kommet til det punktet ennå hvor vi står og veier opp og sånn. Nei. Det har vi funnet ut av gjerne ikke er så ekstremt nødvendig. Nei, hvis vi hadde vært kroppsbyggere eller fitnessatleter så gjerne stille og sånn, da, det er jo da det er viktig før konkurransetid og sånn, og liksom være veldig nøyaktig på hva du spiser og hvor mye du skal ha. Og... Så for oss har det fungert å bare ta en sånn cirka-porsjon så du kjenner igjen. Og du har en porsjon cirka sånn som det. Ja, vi har litt det. Du har egentlig litt lite ris i forhold til meg. Jeg har gjerne litt... Men du har gjerne litt høyere forbrenning også, da. Litt høyere forbrenning, det var akkurat det jeg skulle si. Jeg har gjerne litt høyere forbrenning enn deg. Så... Men... det viser jo litt at jeg er høyt på risen også. Sånn. Så må vi se. Da har jeg tatt. Da har du tatt. Yes. Så skal jeg være fornøyd. Nei, det er jo veldig sånn nå i... Hva du gjør? Nå må dere se hva han gjør. Nå må du slutte å... Åpne kjeften. Åpne kjeften. Nei. Åpne kjeften. Dette er dumt at ikke den kommer på film. Tjukke ungen ligger og sniker her. Se her. Her ligger han og tar. Hørte dere den knitrelyden? Han ligger og spiser sjokolade. Herregud, det er jo lørdag. Lørdag? Det er søndag. Ja, men samme det. Det går fint, det. Ja, det går bra, det. Jeg gir en sjokoladebit på dagen her selv. Ja, på kvelden. Det er bra, det. Men nå ødelegger du alt. Hva er det jeg holdt på å si? Trisha. Nei, men sånn seriøst. I går var det lørdag, og jeg fikk ikke tid til å spise noe spesielt usunt. Så derfor tok jeg heller og koste meg litt nå, da. Nei, det blir jo sånn nå på... Ja, hva er det?
på vintertid så det jo veldig sånn, meg og Markus mobber hverandre litt, kan du si. Det jo litt sånn at vi jo ikke akkurat de mest rippa og tynne personer og sånt, så det ble jo veldig mye sånn plaging hverandre med at ikke spiser så mye og sånt, du skjønner. Så vi mobber hverandre veldig mye med akkurat det der. Når det vintersesong og det ikke gjør noe å ha på seg litt ekstra fett. Ja. Altså med styrkeløfting også, det jo ikke sånn veldig viktig med maten og sånn. Det jo ikke noe å si om du i hvert fall litt kraftig eller tjukk da. Det sant. Men spiser litt usunt innimellom, helst på lørdagene. Ja. Jeg gjør det. Ok. Men nå det jo dagen da. Men da tror jeg vi sier oss fornøyde. Og så sier vi gjerne at vi kunne ønske oss et lite videotips med hva vi kan lage neste gang. Hvis det var et eller annet dere har lyst til å se, eller noe i den duren, et eller annet vi skal vise dere, lage noe mat, eller et eller annet dere lurer på, så kom med det, så vi kan fortsette. Har dere lyst til å se når vi trener det nye styrkeprogrammet vårt, så vil vi selvfølgelig ta dere med på det, det bare kjekt. Veldig kjekt det. Så snakkes vi. Ja. Kult å gå og gidde å se på. Kult. Dårlig.